Da skal vi raskt se litt på koden til ryggesensorprogrammet. Jeg har allerede åpnet programmet, og i kommentaren øverst så står det hvordan den sensoren skal kobles til. Dette her er rett og slett en ultralydsensor som sender ut et ultralydsignal, måler tida før du får signalet tilbake. Så der bruker han trigger for å sende lydet tilbake, og så bruker han echo for å måle tida tilbake. Så er det litt om hvor den koden kommer fra, og så har jeg gjort mine egne endringer. Det første jeg vil påpeke, det er når vi går inn og definerer variabler og konstanter. Opprinnelig i koden så sto det, sånn som det er markert her, define echo pin 11. Dette er en måte å skrive det på som sparer litt plass på Arduino-chipen, men i utgangspunktet er det anbefalt å ikke bruke den. Så det jeg har gjort sånn som det er under her, at jeg bare har satt i stedet for define, så har jeg satt at dette er en constant, at det er en integer, og så har jeg sagt at den er lik 11, og så setter jeg en semikolon bak. Så hvis dere ser dere får en define noen steder dere finner koder på nett og sånt, så kan dere like gjerne tenke at man kunne brukt en konstant. Så da har vi en echo pin 11 og en trigger pin 12. Dette er altså den som, triggerpin er den som vi bruker når vi sender et lydsignal ut. Echopin er den vi bruker for å fange opp lydsignalet tilbake. Og så har vi satt noen variabler. Da har vi satt en maximum range, 300, og en minimum range til 5. Dette kunne for så vidt ha vært en konstant i dette programmet her, men dette er noe som jeg kan tenke på til i et fremtidig program ønsker å endre, derfor jeg valgte å bruke det som variabler. Det som er litt spesielt, det er neste variabelen. Det er en long, og hvis dere husker variabelvideoen, så er long en type variabel der du kan ha et veldig stort tall. Og der har vi to variabler, duration og distance. Og de er avskilt med et komma. Og jeg kunne hatt flere variabler bortover av typen long, og ingen av de har en verdi, så jeg har sagt at jeg skal ha en variabel distance, jeg skal ha en variabel duration, men jeg har ikke sagt hvilken verdi de skal ha ennå. Så i stedet for å gjøre dette her på to linjer, så skriver jeg det på en linje. Jeg kunne gått ned her, og så hatt det stående på den måten her, og det blir akkurat det samme. La det meg stå sånn. I tillegg så har jeg laget en ny variabel som heter enhet. Den har ikke gitt noe verdi. Og det er fordi at jeg tenker at den kan jeg endre for eksempel fra centimeter til inches. Nå er det ikke gjort foreløpig i dette programmet, men kanskje i fremtidige program. Så går jeg inn i selve setupen, void setup. Her har vi en serial begin 9600. Den er ny for oss. Den er hastigheten han bruker å kommunisere ifra Arduinoen til datamaskinen, og han skal sende informasjon tilbake til datamaskinen. Den trenger vi ikke å gjøre noen endring på, den kan bare stå sånn som den står. Så står det pin mode trigger output, trig mode, og så har vi, pin mode echo pin er input. Så trigger pin er output, da skal han sende et signal, echo pin, da skal han motta et signal. Og så har han satt alle de tre lysdiodene til å være output. Så går vi inn i selve koden. Da går vi inn i void loop, og da tar vi en digital write, altså han sender et signal til trigger pin, og setter han den til lav. Så han starter med å sette spenningen til lav der, og så venter han i 2 mikrosekunder, så setter han trigger pin til høy, og så venter han i 10 mikrosekunder, før han da går inn til, og setter trigger pin til lav igjen. Og så ser han at duration er lik pulse in, echo pin high. Så da tar han altså målet om hvor lang tid han bruker fra vi slår av trigger pin til han echo pin går ned. Og så begynner han å beregne tida, og da måler han distance er lik duration, altså avstand er lik duration, tida den lyden brukte, og så deler han på 5,8 58,2 som er lydens hastighet i forhold til når vi skal måle som centimeter. Så distance har vi nå oppgitt i centimeter.
Hvis vi skulle hatt inches, så er det et annet tall som skulle stått her. Så sier vi if the distance er større eller lik maximum range, vi husker den var 300, eller, de to pipene her betyr eller, distance er mindre enn eller lik minimum range, så er 5. Så det vi sier er at hvis det er over 300 cm eller mindre enn 5 cm, så skal han sende meldingen serial print line out of range, altså at dette er utenfor målingsområdet hans, og så slår han på alle disse tre lysdiodene. Tenk det som et varselsignal, for eksempel. Deremot, hvis det ikke er utenfor rangen, altså da vil jeg si at det ikke er over 300 eller mindre enn 5, altså vil jeg si 299 til 6 centimeter, så sier han enhet er lik centimeter, og så går vi inn på serial print line, distance pluss enhet, da får vi avstand oppgir de et en tall, og så får vi teksten CM bak. Og samtidig så slår han av alle lysdiodene. Og så til slutt så venter han 50 millisekunder før han starter hele prosessen på nytt. Nå har jeg lastet dette her opp, og det kjører allerede på Arduinoen min. Og da går jeg inn her på verktøy og seriell overvåker. Da får jeg opp dette vinduet her. Og nå kommuniserer Arduinoen med skjermen min, så at jeg ser her nå at det står 20 cm. Og hvis jeg nå går inn og endrer litt, flytter nå foran den sensoren, så tar det mindre enn 5 cm, så får jeg auto range. Over 5 cm så begynner den å måle, og da kan jeg se hvor mange centimeter dette her er. Når den kommer over 300 cm, så blir den auto range igjen. Det var koden.